Velkommen til en ny utgave av På ski. Forrige uke så overvar vi Beitostølen og sesongåpningen for langrenn. Denne uken så dreier det seg om skiskyting. Vi skal blant annet gi dere høydepunktene fra juniorrennene under sesongstarten på Sjusjøen. Vi skal også bli kjent med et av landets største talenter på snø, Philip Fjell Andersen, samt se hva som gjøres for å rekruttere til idrett for funksjonshemmede. Lars Berger, velkommen til både studio og vinteren. Er det deilig at vi endelig er i gang? Tusen takk. Det er faktisk koselig å hette på i dag. Ja, nå er det ordentlig vinter, og skiskytterne er i gang. Hvor viktig er det for talentene våre og de øvrige å komme godt i gang? Det er jo viktige konkurranser senere i vinter, og uttakene starter allerede nå etter denne helgen her med de rennene her. Så for løpere både på senior- og juniornivå, så er det viktig renn nå. På Sjusjøen så var det også viktig renn for 17-19-åringene våre. Vi skal se litt fra de. Ikke bare eliten som startet sesongen denne helgen på Sjusjøen. Mange lovende kvinner på start i en samlet 17-19-årsklasse. For enkelte var det også første renn blant juniorene. Det er litt spennende da. Første rennet og med stående skyting og litt vanskelig værforhold i dag og litt kaldt og sånn, så det skal bli spennende å se. Hvordan tror du nivået er da? Nå skal du kjempe mot de som er litt eldre også. Det blir nok hardt, men må gjøre sitt beste, selv om det er mindre. Kristin Sandbekk fra Østre Toten skilag var første løper som satte standarden på den 6 km lange sprinten. God fart i sporet, men fire bom resulterte i noen ekstra runder. Caroline Erdal var en av forhåndsfavorittene. Førdejenta var med å kjempe helt i toppen blant 18-åringene forrige sesong. Men hun ble tett fulgt av Marit Øygaard, som håpet på en god debut blant juniorene. Men mye skulle klaffe for å hevde seg mot 19-åringene. Et par startnummer bak gikk stjerneskuddet Juni Arnklev ut. Dombås-jenta gikk til topps i både sprint og normalen under forrige sesongs hovedlandsrenn. Men i likhet med Øygaard var jentene i 17-årsklassen for outsidere å regne. Caroline Erdal gikk et godt løp i sporet og tok ledelsen i løypa med to bom på liggende. Men hun sprakk på den avgjørende stående skytingen med kun ett treff, og da skulle det holde hardt. For like bak fulgte Marit Øygaard, som også gikk et strålende langrenn. Hun hadde skutt seg litt bort på liggende med tre bom, men hadde mer å gi. Men Juni Arnklev fikk kun én bom på liggende, og kom susende inn på standplass til den siste avgjørende skytingen. Marit Øygaard imponerte stort, og fikk ned fire av fem blinker, og tok med det et godt grep om seieren i rennet. Juni Arnklev hadde en mulighet, men hun klarte ikke mer enn to treff på stående. I tillegg hadde hun en litt svakere langrennstid enn Øygaard, så hun måtte legge alt i den avsluttende siste runden for å ha sjans. Caroline Erdal krysset mållinjen til ny ledelse, men Marit Øygaard hadde nesten hentet førdeløperen. I mål tok hun ledelsen med 25,9 sekunder. Den eneste som kunne ta fra Øygaard seieren var Juni Arnklev, men Dombås-løperen klarte ikke hente inn forspranget og endte til slutt 28,6 sekunder bak på tredjeplass. En imponerende sesongstart av de to ferske juniorjentene. Det er utrolig gøtt å kunne åpne sesongen med seier, og vite at den er gøtt rute for resten av sesongen, og at treningsprogrammet har fungert bra. En knalldebut blant juniorene? Ja, det var morsomt med første rennene på snø da, som junior. Det var det. Juni Arnklev så også positivt på fortsettelsen etter en god start på sesongen. Det føles bra. Tredjeplass innen tre kull, det er jo greit det, på sesongåpning. Det var jo første rennene på snø og våpen på ryggen, så det var jo veldig morsomt da. Vi er i nærheten av der det kommer til å være noe stort etter hvert nede på Lillehammer. Hvilke tanker gjør du da om det som kommer der etter hvert? Nei, ungdoms-OL, det er jo den store drømmen da. Det er veldig lite nåløye, men det er ikke umulig. Glider er et hett tema både for langrennsløpere og skiskyttere. Derfor skal vi gi dere noen raske tips om hvordan man får skiene til å gli aller best.
Vi begynner med å legge på glideren. Så er det en høyfluorglider, en HF 7. Det er jo samme temperatur som står på boksen, og hvilken temperatur er på smørejernet står på boksen. Tar glideren mot jernet. Da drar på en stripe og varmer inn i såren, men da beveger jernet hele tiden. Og da bruker jeg ofte å dra i en retning, løfte opp at hvis jeg står rolig med smørejernet, så brenner såren. Når du legger på glider på skia, eller om du legger på pulver, så er det viktig at du ikke varmer for mye. Du må bevege jernet, som jeg gjorde, altså jevn fart, og du kan ikke stoppe. Du kan heller ikke gjøre det for mange ganger, og temperaturen på skia må være sånn at du nesten kan sette hånda på med en gang. Når du har varmet inn glideren, så må du den avkjøle i romtemperatur. Cirka 10 minutter, så skia har samme temperatur som rommet. Det er viktig at du setter skia i romtemperatur, ikke ut. Setter du ut da det er kaldt, så blir det fort avkjølt, men det trekker lite glider ned i skia. Når glideren er ferdig avkjølt, så må du sikre og børste skia, så du får fram av strukturen i såren. Det er viktig. Bruker ofte å ta kanta først. Sidekanta bruker jeg randsikling. Ta randa på skia. Og såla til slutt. En finger på hver side av siklinga, så styrer du siklinga med fingra. Det er viktig å ha skarp sikling, for da skjærer du glideren til, så klemmer du ikke strukturen på skia flat. Da er ferdig med det, så børster såren rent, får ut den siste turstrukturen, får fram av strukturen. Bruker ofte en førstebørste, en metallbørste, enten stål eller bronsje, for den tar bra, gjør såren ren. Børster i gliretning på skia. Neste ukes tips er fluorpulver og flytende finish på toppen. Veldig mange gode prestasjoner på Sjusjøen, Lars. Hva kan du si om den kommende generasjonen? Heldigvis så er skiskyting i vinden, og vi har en bra bredde. Og det er viktig å ta vare på de unge utøverne. For Skiskytterforbundet har jo satt inn sterke trenerressurser med forhenværende landslagstrenere for å rettlede og få utviklet utøveren så godt som mulig, tidlig som mulig, særlig på skytebit og skiteknikk. Da. Så det er veldig spennende, det prosjektet de har med Roger Gruben og de andre trenerene. Ser fremtiden lys ut? Ja, det må si det. Så det blir moro å se i årene som kommer, hvordan dette går. Vi skal bli bedre kjent med et av våre store talenter. Jeg har jo alltid vært interessert i langrenn, og har sett på TV, sett på de store heltene, og allerede gått mange VM-oppløp på lokale skistadion, og allerede gjort det mange ganger i minnet. Så har jo alltid vært en drøm å se opp mot de beste stjernene som man ser på TV, og bli som dem. Hei! Jeg heter Philip Fjell Andersen, er 16 år og går for Geilo IL. Grunnen til at jeg begynte med skiskyting er fordi jeg synes det virket som en litt mer spennende langrenn. Fordi det er et til moment da, med skytingen, og at man må også være god på det. Og jeg begynte med det etter at jeg flyttet til Geilo i 2010 og holdt på med det nå i 5 år. 16-åringen gjorde rent bord i hovedlandsrennet for både langrenn og skiskyting forrige sesong. 6 av 6 mulige gull er noe av det som understreker talentet hans. Største opplevd hittil i karrieren, det må være siste helg, HL-helgen av 2015 på Svene i skiskyting. Da vi gikk stafetten, og jeg vant sammen med stafetten, sammen med kretsen min, sammen med 3 andre gode kamerater som jeg gikk på lag med. Og da fikk mitt 6. gull, og det var helt fantastisk. Jeg har nesten ikke ord for å beskrive det, det var veldig morsomt. Selv om Philip ikke er den beste skytteren i klassen, og fortsatt har en del å gå på når det kommer til hurtighet, så gikk han gjennom hele forrige sesong med 3. plass som dårligste resultat.
Det blir mye trening, men filosofien har hele tiden vært å trene best, ikke mest. Jeg vil si at det kjente meg å være god i langrennssporet. Alltid hatt min forse der, og som sagt ikke en av de beste skytterne, men også utover nå de siste sesongene så har jeg jobbet mye med skyting og blitt bedre der. Men det er stort sett farten i langrennssporet det har vært, og siste runden som har vært min styrke. Ungdoms-OL på Lillehammer er ett av de store målene denne sesongen. Med kun to løpere på start blir det trangt nåløye å komme igjennom. Men Philip føler han har det som trengs for å lykkes. Det viktigste for meg er jo en god smøre som jeg har i pappa her. Og gode støttespillere som hjelper meg mot toppen. Både økonomisk og som støtter meg. Uansett om det går bra eller dårlig. Familie, venner, sånne ting. Det langsiktige fokuset til Philip er å ta steget inn på et juniorlandslag. Han er åpen for både skiskyting eller langrenn om mulighetene skulle by seg. Men først ønsker han å bite godt fra seg denne vinteren. Målene i denne sesongen her er å hevde meg i Norges Cup skiskyting i hovedsakelig. Og også prøve å hevde meg i Norges Cup langrenn på de rennene jeg har gått. Og selvfølgelig ta NM-medaljer i langrenn og skiskyting. Og en liten sånn godbit er ungdoms-OL 2016, som det er veldig vanskelig å komme, men det har vært veldig morsomt å komme med. Skulle Philip klare å kvalifisere seg til ungdoms-OL på Lillehammer, ligger alt til rette for en ny, flott opplevelse. Og ikke minst erfaring som kan hjelpe han til å bli en enda bedre utøver. Det kan bli en forsmak på det 16-åringen drømmer om. Store drømmen har vært å få gått et OL på OL eller VM på hjemmebane og ta medalje der. Og kanskje da gå på et stafettlag med broren min. Det hadde vært veldig morsomt på hjemmebane. Neste ut i Porsche sin Sprint Challenge er denne 16 år gamle skiskytteren, og han er ikke noen hvem som helst når det kommer til spesiallangrenn heller. Men så var det dette med hurtigheten da. Philip får en bra start, men dette handler jo også om å ha marginene på sin side. Det ser ut til at sekundene tikker litt fort i forhold til bestetiden til Herman Martens Meyer. 24,5, et godt løp, men Philip er dessverre ute av kampen om et stipend på 50 000 kroner og en treningssamling med Team Santander. Han er også den yngste av våre talenter, og med andre ord ekstra tøff motstand. Nei, det gikk fort da. Nå ble det fort ferdig. Men det gikk helt greit. Det gikk ikke sånn veldig bra. En av de første turene på ski i år, så nei, det gikk helt greit. Hva tror du om tida? Kan den holde til noe, eller? Nei, det tviler jeg på. Jeg tror ikke det holder til noe sånn spesielt, men jeg gikk så fort jeg kunne, så. Herman Martens Meyer har med det fortsatt et lite grep om en av plassene i superfinalen. Lars Berger skal selvfølgelig slippe å gå 150 meter sprint. Vi tar heller og ser flere høydepunkter fra Sjusjøen. Vinterlige kulisser på Sjusjøen, og bra med publikum som hadde møtt opp til å følge de store stjernene i deres sesongåpning. Men ikke bare brødrene Bø som kan varte opp med underholdende skiskyting. En samlet 17-19-årsklasse for menn junior fikk også prøvd seg på den flotte arenaen. Mange lovende løpere blant de 53 startene, og de fikk prøve seg på utfordrende forhold i sesongåpningen. Jonas Borgen Øye fra Trondheims skiskyttere tok en tidlig ledelse i rennet med glimrende skyting og fullt hus. Stortalent Philip Fjell Andersen fikk også sin debut blant juniorene, men han hadde ikke de altfor store forhåpningene ettersom han var yngst blant et sterkt startfelt. Jonas Borgen Øye fullførte de 7,5 kilometerne til en klar ledelse i mål, men hadde farten i sporet vært stor nok? Philip Fjell Andersen manglet litt i både sporet og på standplass. Det endte med 3 strafferunder for Geilo-løperen, men han kommer helt sikkert sterkere tilbake utover sesongen.
Harald Øygard fulgte opp søster Marit sitt gode løp og gikk inn til en sterk ledelse med kun én bom i stående. Men klart raskest i sporet var Alexander Fjell Andersen fra Geilo og bror til stortalent Philip. Med fullt hus på liggende var han klart i ledelsen halvveis. På tross av to bom i stående gikk han ut på siste runden med en komfortabel ledelse. I mål var det ingen som kunne gjøre noe med Geilo-løperen, som tok ledelsen med 52,8 sekunder. Det er veldig gøy å få det til skikkelig i starten. Det er viktig med en god start. Traff på liggeskyting, litt rufsete på å stå, men det er første renne, så er det godkjent. Hva er det neste store du sikter mot? Nei, det er jo Norgescupen i vinter. De to første helgene er veldig viktige for med tanke på junior-VM, som kommer senere i vinter. Håper på oss. Ønsker gjerne å komme der. Du har en bror som debuterte blant juniorene i dag. Hvordan er det å ta dette steget opp? Nei, det er jo gøy å få lillebror opp da. Litt matching, gå i samme klasse første gang. Og det er viktig å ikke bli slått av han i dag. Og det er jo et annet steg. Skal plutselig begynne med ståskyting, litt lengre løype. Blir litt tøffere. Så det er spennende det. Den som kom nærmest til slutt var treningskamerat ved NTG Geilo, Johannes Dale, som var 42,6 sekunder bak i mål. Det var veldig gøy å komme i gang igjen. Rundt en gang på det her, så gleder jeg å komme ordentlig i gang. Lite å gjøre med eldstebror Fjell Andersen i dag. Ja, lite å gjøre med han. Tjener jo litt sånn han fjerde, og han har nødt til å knekke han, så har et bra løp han ser ut som. Få av de siste startene klarte å utfordre topp 10, men en ung gutt fra Simostranda med fornavn Dag Sander og det velklingende etternavnet Bjørndalen gikk inn til en sterk syvende plass. Hei, jeg heter Tor Gjerdalen. Mitt tips til alle mosjonister og supermosjonister, det er differensiert på treninga. Rolig skal være rolig, hardt skal være hardt. Og jeg er ganske sikker på at mange av dere kan gå langt med bare staking. Så tren på det, prøv det. Det er mest staking i langløp, uansett om du klarer å gå bakkene uten feste eller ikke. Ja, Lars, du har fått en ny tilværelse. Du er ikke lenger aktiv, men du har blitt trener for funksjonshemmede. Fortell litt om den nye situasjonen. Jo, jeg startet jobben 1. mai nå i våres og har tatt over et landslag på 8 personer. Og det er jo veldig spennende. Vi har folk som sliter med syn, helt på å si, og noen som går med én stav. Skiskyttere, jenter, gutter. Ja, det er veldig mye av alt og veldig moro. Hvilke mål har dere satt dere for sesongen? I år er det ikke noe mesterskap for funksjonshemmede, så i år blir egentlig verdenscup totalt. Kanskje det viktigste målet for to av utøverne, mens resten de vil krige om pallplasseringer og topp 10. Så det er litt spredt, men vi håper jo å få dratt inn kanskje en verdenscup-kule. Det hadde vært moro. Vi har noen som utmerker seg. Vi har det. Så vi har en foregående sesong som vant Eirik By totalen, og Nils-Erik Uselt var på pallen. Så begge to er sultne på kula denne vinteren her, og vi har to gode sjanser på det. Et skikkelig rekrutteringsarbeid er viktig for funksjonshemmede idrettsutøvere. Grenseløse idrettsdager er nettopp det. Vi skal til Skien fritidspark og et av Norges idrettsforbund sine initiativ for å fremme idrettsglede for alle. Under grenseløse idrettsdager får alle muligheten til å prøve ut flere idretter i løpet av en dag. En unik mulighet for deltakerne. Grenseløse idrettsdager er det viktigste rekrutteringstiltaket som norsk idrett bedriver hvert eneste år. Vi ser her i Skien hvor det er 700 deltakere. Så hvor kommer de fra? Jo, de kommer fra sine bosteder, sine hjem. Du ser ikke veldig mange funksjonshemmede i hverdagen, men et sånt arrangement får frem både en samling av funksjonshemmede for tilbud til å prøve masse forskjellige aktiviteter som norsk idrett byr på. Og vi er jo en vintersportsnasjon, vi er inne i en idrettshall nå. Men like viktig er det også å tilrettelegge i alpinbakken, i langrennsbordet. Det ligger jo åpent for alle. Og når vi er på har litt mer kuldegrader, så er det naturligvis også ski vi tilrettelegger for og har åpne skidager.
Og det er en glede å se hvor mange som blomstrer i en slik med et møte førstegangsopplevelser som norsk idrett tilbyr. Man får prøve nye ting, og kanskje man finner en aktivitet man liker kjempegodt. Har du funnet noe som er, ja, passer deg midt i blinken? Jeg likte Elindebandy nå. Det er det eneste jeg har prøvd enda da. Nå skal jeg til neste post. Med et stort utvalg aktiviteter håper man at grenseløse idrettsdager skal mobilisere til økt fysisk aktivitet også etter arrangementet. Det er jo en del grupper som er her i dag som ikke har noe aktivitet i hverdagen, som kanskje ikke har noe tilbud som de kan benytte seg av. Og det ønsker vi selvfølgelig at de kan få prøve ut ulike aktiviteter og idretter her, og kanskje få lov til å komme ut i en klubb og drive med den aktiviteten de ønsker i etterkant. Jon Ivar Sandhaugo, som er på landslaget i langrenn for funksjonshemmede, var til stede for å motivere og hjelpe andre inn i idretten. Alle skal ikke bli toppidrettsutøvere heller, så det viktigste er at jeg får et aktivitet jeg kan drive, så får han jo bare ta det derifra. Jeg skal i hvert fall motivere så godt jeg kan. For de som ønsker å satse fullt ut mot Paralympics, så har Norge gode ressurser til å støtte opp. Men det er allikevel vanskelig å konkurrere med de store nasjonene når det kommer til bredden. Når vi ikke har krigsinvalider, vi har ikke institusjoner, så er det en utfordring også å finne talentene som skal kunne være med å bekle pallen i fremtiden. Men vi har en stabil tropp på ca. 30, har vi hatt de siste 12 årene, både sommer og vinter, ca. 30 utøvere. Og det, vi slår godt fra oss, vi har veldig god kvalitet på de som starter, men bredden den mangler i toppen. Men det starter jo også med at vi må lykkes med grenseløse idrettsdager enda mer, så vi får en bredere breddeidrett som gir en bredere topp på sikt. Det var i alle fall ikke mangel på entusiasme blant deltakerne i Skien. Jeg har vært og spilt innen, eller bandy nå, så jeg har spilt sånn, du sitter i en bil og så skal du kjøre etter sånn, det er sånn innebandy, bare at du sitter i en bil. Og så har jeg vært på sånn at du skal kaste sånn, ja, den curling. Og så har jeg vært på bordtennis. Hva er det som har vært gøyest da? Bordtennis. Som vanlig i På ski så skal vi også ha en ukentlig seerkonkurranse, og ukens premie det er disse Atomic Skintech-skiene gitt av Atomic og XXL. Ukens spørsmål det er, hvor mange internasjonale mesterskapsmedaljer har Lars Berger? Gå inn på våre Facebook-sider for mer informasjon om konkurransen, og så må dere også huske å like oss der inne. Neste uke da tar vi turen til Gålå, da er det Norgescup-åpning i langrenn.